Herrene vil spille i finalen i hull 1, helt som vanlig. Hull 2. Ja, hei og velkommen til enda en video fra Simen Disc Golf. Dere har kanskje lagt merke til at det er ikke Jørn Ida, The Frisbee Guy, som prater en gang inn. Dette er meg selv. Og med meg har jeg Niklas Gisle. Hallo, hallo. Der er jo Niklas Gisle selv. Du kom dessverre ikke med i denne finalerunden. Nei, jeg gjorde ikke det. Ikke denne gangen. Det var folk som spilte bra. Folk var flinke. Folk var flinke. Og her har vi den flinkeste av dem alle. Leder jo med... Seks kast, var det ikke det vi så i sted? Seks kast, minus 11. Ja. Så han kaster kanskje ikke det beste kast her, men... Det er absolutt bra nok. Absolutt bra nok. Han ligger i nærheten. Ligger greit. Han ligger for en putt i hvert fall, det er det viktigste. Det er jo, nå har vi ikke tatt med noe banekart på denne runden her, men vi kan jo si at bak, den veien som går bak der, der er det jo out of bounds. Så lenge man ikke drar for langt, så er man stort sett safe på det hullet her da. Ja, her har vi Martin Søten Noreng, posøren for logoen til Muselunden. Ja, det føler jeg blir nevnt ofte her, men han har en veldig karakteristisk stil, så jeg skjønner det veldig godt. Og her har vi en som også har lurt på seg med en del sluttspill den siste tiden. Ja, Thomas har spilt bra i år. Han har kommet sterkt mot slutten av sesongen. Ja, sterk forbedring i 2016. Ja, legger seg litt kort, men det er jo ikke noe dårlig kast der heller. Jan ser nervøs ut. Ja, han sa til meg på slutten av runden at han var litt nervøs. Men det gikk til bedre utover runden, så det var takk til han som var sporty og lot meg filme. Det var veldig hyggelig. Veldig gøy å se at Jan kom med i finalen også. Han har jo ikke vært veldig aktiv i 2016. Han har hatt mye annet å tenke på, til og med gifta seg. Har du gifta seg? Ja, bare gratulerer med det. Ja, gratulerer. Han får masse klapp for godkastet da. Det er ikke verst. Liten failed fist bump. Men ja, nei, de ganger jeg har sett Jan, så har han spilt kjempebra, så han er en veldig god spiller. Og, ja, ofte, spiller ofte safe. Det er jo det man vinner på stort sett. Det er det. Og her har vi vinneren av Oslo Tour 2016. Det legger seg godt til. Langputt fra Martin. Og løper etter. Karakteristisk løp fra Martin her. Viser at han er i god form. Thomas putter. Tipper det var 10 meter, kanskje? Typisk Liverpool med stangen ut. Skal se om Zombie tar den med. Der sitter han, vet du. Viser hvorfor han leder. Ja, vi gjør det i hvert fall vanskelig å ta igjen på denne runden her, som da skal nevnes at bare er 5 hull. Så det er ikke mange hull å ta enn de 6 kastene han leder på, så han må gjøre store feil for å ikke vinne dette. Se Morten korrigere feilt på stansen sin der. Oi, to gode putter. Ja, valgte riktig. Der kom det en til, ja, fra Jan. 3 birdies. Ikke verst. Martin tapper ut par. Nei. Nei, den Martin, er synd, den er synd. Den han er nok ikke fornøyd med den. Nei, det vil jeg ikke tro. Han gikk nok for å satse nok på birdie på det hullet her til en vanlig dag, vil jeg tro. Det gjør de fleste. Thomas treffer. Thomas treffer. Da var det en par, en bogey og resten birdies. Det er kjært. Her er det da hull 2, som ikke spilles til vanlig kurv. Nå spilles til kurv 15. Så det er lenger. Den du ser til høyre bak der. Ja. Så der parkerer jo Lars hull 2 som det originalt er da, så det er synd at det ikke går dit, men ja. For high fives for det. For high fives, ja. Absolutt, det var et pent kast. Skal se om Jan kommer lenger enn Lars. Det var jo en fantastisk dag dette her da. Det var jo skikkelig vindstill og veldig fint. Ja, perfekte forhold. Så, ja, virkelig. Siste solstrålene for den sommeren. Se på Morten. Oi! Ai, ai, ai. Ja, den... jeg har ikke sett den så ofte siste. Nei, det er ikke veldig typisk Morten. Han er jo en fantastisk stabil spiller. Ja, selv om vi hadde jo Christian Rønnestad, kokken, traff jo den stangen der 3 runder på rad i 2015-tiden. Det ble en liten greie, det. Ja, ja, ja. Fint kast av Thomas også, så jeg. Veldig, veldig bra, Thomas. Skal vi se Martin, han drar til. Ja,
Ja, kommer den over så blir det bra det. Oi, ja, fin kast. Pent, pent, pent. Skal vi se om han klarer å hente seg inn. Litt køtt fra matten der. Oi, jeg tror jeg undertegnet har filmer til feil kurv. Tenker at du skal til original kurv. Så der innså jeg vel at det var den kurven vi skulle. Legger seg opp pent. Ja, det er overraskende nok et tull man kan bomme på. Det husker jo... Ja, jeg har tatt en kast på Lars der på Trilogy, blant annet. Ja, på originale hull 2? Nei, på samme hullet. Åja, oh, for da spilte du samme hullet, ja. Stemmer. Ja, så jeg tok to kast på Lars på hullet der. Ja, han gjorde det spennende for meg. Ja, ja, ja. Tok hjem seieren til slutt, men... Ja, ja, da hadde det ikke en lik til spillet, ja. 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 Da ble det vel en bogey på Morten? Vi skal ikke se med, hvis vi spiller alle som par 3, det tror jeg var greia. Alt er par 3. Alt er par 3, ja. Par på Martin. Lars og resten er også på par, ser det ut som. Ligger godt til. Ja, se Lars kjemper så opp bakken. Ja, for det skal sies at den, hull 15 er jo ofte litt sånn kødden i forhold til at bakken er så bratt. Det er kanskje ikke så lett å se på video, men når du kaster fra den siden som vi kaster fra nå, så er det på en måte ikke det så ille da. Da ruller du veldig sjelden tilbake igjen. Ser vi Lasse er caddy for Lars og Thomas på hullet der. Mm. Og dette her er jo da det originale hull 15. 15 er dette her. Mm. 16 er det kanskje? Ja, 16. Og det er kanskje grunnen for at jeg ikke var i finalen. Jeg var ikke hullet engang. Du ligger også merket at her er jo dette kastet ligger inne. Denne banen har de spilt mye, disse gutta her. Mye, mye god kast. Leker litt med tre der, ser det ut som. Ja. Traff vel ikke. Heiser ut litt tidlig også. Ikke helt for den tippen. Thomas klarer å korrigere. Thomas også med veldig karakteristisk drive. Han hender han er i lufta når han snurrer. Ja. Så. Ta for med seg hele kroppen. Ja. Oi, det var en skikkelig grip. Så jeg fikk ikke med oss landingen. Jo der, ja. Ja, var OB-en med her forresten? Det var det vel kanskje? Ja, det er Hazard. Hazard er det. Riktig, hvis du går for mye til venstre der og heiser ut, så... Så går du Hazard, ja. Stemmer det. Men jeg tror ikke Martin gjorde det. Jeg tror han holdt seg innenfor akkurat. Ja, jeg tror også han lå god akkurat. Ja. Går du for den, men setter han ikke. En del lange putter her. Ja, la oss ha vel opp Thomas der. En liten halvgå, vel. Men den runneren, den hadde han lyst til å ha. Jan går ikke for den. Han spiller safe. Han spiller safe. Lars, dette... Denne vil han ha. Ja, bra putt. Perfekt. Veldig bra innført av Lars på det hullet der. Se, Morten får den på returen. Ja da. Det er vel bare å tappe ut resten vel. Skal være safe dette, men vi så jo Martin på hull 1. Ja da, det er jo mulig. Men denne kurven her er vel litt eldre, den har vel ikke den der bandet på toppen? Stemmer. Ja. Dette er en av de kurvene som spytter mest for meg. Ja. Så jeg, spesielt når jeg putter fra bakkant, der hvor Martin står nå, så er jeg usikker. Jeg har hatt mange putter hvor den kommer rett tilbake igjen. Ja. Det er det originale hull 17. Hvor under klubbmesterskapet så laget jeg en hazard-zone. Mm. Så du kan ikke kaste for langt, det handler om hazard. Og så er det da en sirkel på ca. Ja, 12 meter i diameter som er god. For dette spilles jo vanligvis som et par firehull, stemmer ikke det? Det gjør det også i... Det gjør det her også, ja. Ja, for hvis du skal legge med Hazard og Øy, og ikke spille par 4, da er det uaktuelt med birdie. Ja, par 3 på dette, da er det omtrent bare 2-3 i Norge som har sjans på birdie. Ja, du ser at de aldri legger seg opp tidligere, det er ingen som prøver å gå for det. Det er vel helt uaktuelt å gå for det stort sett her. Ja, hvis de gutta her drar til det de kan, så går det nok i Hazarden. Ja. Så må de holde igjen litt. Mm.
Ja, for du vil jo egentlig helst ligge egentlig der hvor hazarden starter, hvis du har en god arm. Ja. Da kommer du deg jo fort opp dit. Så her blir det da å legge seg inn i innenfor sirkelen, for ikke få straffekast. Hva heter læreboka fra Jan? Ja, veldig pent, veldig pent. Går litt mer heiser ut da. Det er ikke veldig, veldig bra. Se Lars. De fleste her går vel for putter, gjør det ikke det, når de er innenfor disse områdene her? Tja, jeg liker ofte å gå for enten en speed 20 eller en midrange. Ja. Bare for å kunne heise meg med ja, sant, presisjon. Ja. Det så som Lars da gikk med en putter. Litt vanskelig å se hva Morten kastet der. Det er ikke en putter. Kanskje midrange? Ja, jeg lurer på om det er en bøss. Thomas kaster mye bøss. Ja. Bra resultat blir det uansett. Selv om han ligger lengst unna, så er det her en ganske grei putte her. Ja, pent. Ser vakkert ut. Ser ut som alle disse her kommer seg gjennom dette hullet uten større skader. Veldig bra innført av alle mann. Ja, det er jo skulle mye til for å kaste bort ledelsen for Lars, men han viser også veldig solid spill i finalen, synes jeg. Ja, absolutt. Hvordan gikk det for deg på det hullet her da, når du spilte det på turnéen? Det gikk vel ganske dårlig. Jeg tror jeg hadde to bogey. Og du hadde det? Jeg tror jeg hazard begge gangene. Ja. Jeg tror jeg havnet her. Jeg tror jeg er god en gang, og så hazard en gang. Ja. Men det er jo deilig å kunne slippe denne distance-regelen da, med hazard. Det er veldig deilig. Selv om du får traffkastet, så er det på en måte ikke så stress. Og her er siste hull. Ja, dette er jo et hull som nå kun spilles som et finalehull. Har det vært et originalt et hull før? Ja, jeg tror det har vært det. Okay. Det var før jeg begynte å spille, men etter hva jeg har hørt, så har det vært et hull en gang i tiden. Mm. For her spiller du ned til kurv 2, da. Stemmer. Mm. Hvor langt vil du tippe dette her, da? Ja, rundt 100-120. Mm-hmm. Sted rundt der, så er det litt nedover. Ja, litt nedover. Du kaster veldig understabilt. Du skal jo anheise deg hele veien, stort sett. Ja. Forrige gang jeg spilte det, så gikk jeg for en roller. Ja. Og kom jeg nesten i mål med den. Ja, ja, ja. Det blir vanskelig å time da, med alle disse forskjellene i underlaget som går litt opp og ned. Da skal du treffe veldig riktig, tror jeg. Ja, jeg hadde vel mer flaks, tror jeg, men det funket. Ja, ja, ja. Der har du det, vet du. Står du og følger med? Ja, jeg tok en del bilder. Bilder fra turneringen, som jeg laget en liten collage av. Ja, ja, ja. Var det du som oppdaterte nyheten på siden, eller? Det tror jeg nok det var. Ja. Ser vi alle kaster seg inn, enkelt og greit. Så ut som Morten gikk for den, faktisk. Ja, han gjør kanskje det. Han seilet i hvert fall godt forbi. Ja, for det er kanskje, det har jeg glemt å følge med på, men det er kanskje en liten konkurranse for tredje og andreplass nedover. Ja, det var jo det. For der var det jo jevnere. Alle kaster seg veldig pent inn. Er det andre kastet til Lars? Jeg lurer på det. Oi. Åhåhåhå. Den hadde vært fin. Ja, synd. Da ble det en bogey på Morten. Litt usikkerhet til hvem som kaster først. Om Lars skal få den seremonielle siste putten. Hvis vi ser hva han får det, ja. Tenker seg om. Liten posering for kameraet der. Ja, ja. Ja, du leder med å ta alle mann alle. Oi, der var vi ferdige. Ja, det ser vi. Thomas kaper andreplassen. Ja. Det er sterkt. Veldig sterkt. Morten, han bommet litt. Nei, Lars hadde et mellomkast der. Han fikk en bogey nå. Mm. Han fikk det. Mm. Ja, så hadde vi Sondrud og Simen. De konkurrerte jo om første og andreplass. Jeg burde jo egentlig kanskje fulgt dem. For det var jo visst nok en veldig god kamp. Det ser de ligger jo veldig tett der. Ja, og brødreduell. Brødreduell, ikke minst. Ja. Det var yngste bror som tok det. Ja, for å prøve å og dekke litt flere kort da, neste gang vi er der, og få kanskje et kamera på alle klassene. Ja. Det har vært gøy. Men ja, tusen takk for at du så på. Jeg håper at det var greit at vi pratet litt også. Ja,
Takk for oss. Takk for oss.